Øyvind, hvorfor bor vi her? Mange studenter. Hva tenker du på? Nei, jeg tenker på at du reiser jo 1,5 timer hver dag til jobben, så er du ikke hjemme før Eline skal legge seg. Og den leiligheten her, går jo på et sort hus på hagen før. Hagen er sånn som på landet. Sunnhordland, ja. Alt begynte for 2 år siden, da jeg flyttet tilbake her. 5 år med studio og 2 år i arbeidslivet var nok til å vite at det var noe jeg savnet. Vel tilbake begynte jeg å se alt med nye øyne. Mine egentlige behov. Hvor jeg bor, jobb, familie, fritid, helse, alt. Begynner liksom plutselig å høre deg selv. Du er omgitt av sjø og fjell og skog. Ja, jeg stortrives. Det er kjempegøy. Det er liksom ikke nok med naturen, men det er liksom å ha det lille fellesskapet som er. Det er liksom veldig tett, på en måte. Ja, når du ikke minner i dagsrytmen, så ser du hvordan de små og store forskjellene trer frem. Altså, hvor mange timer ungene mine bruker framfor TV-en min, og hvor mange timer jeg bruker for å bygge hytter i treene. Og det å komme til en plass der jobbmulighetene var så overraskende mange og varierte. Helse og omsorg, arkitektur, chipsdesign, personlig trener, og kystfiskere til fiskeoppdrett, musikere, kunstnere, prisvinnende kokk, og ingeniører. Ja, hvor kult det er ikke å få melding midt på natten fra en nabo som er på jobb i Singapore eller Sør-Korea. Ja, det er jo ikke bare bønder her. Men jeg er ganske glad for at de finnes. I'm trembling like a branch in mountain fog, 'cause you're just so far away. Det som betyr noe, det er hva for et vann du drikker, og hvordan luften du puster inn er der ungene dine vokser opp. Oh man! To ting. Sau. Og sånne kreative haikere. Og været. Ja, da er det ganske masse av. Vi bor veldig luftig og fint. Her får du jo kjempestort hus med egen hage til samme pris og du får en leilighet i byen. Jeg kommer jo for så vidt fra en egentlig ganske liten plass også. Så det... Jeg trivdes ikke der, men jeg trives her. Det er ganske merkelig. Og ja, vi mennesker, vi vil se ting vi ikke har sett før. Vi vil ha ting som vi ikke har fra før av. Men tiderne har forandret seg. Internett gjør det jo mulig til å få akkurat den kaffemaskinen jeg vil ha. Eller flybilletten med bare ett enkelt klikk. Og vi mennesker, vi behøver jo byer. Det er jo ikke et spørsmål om. Men da må du nesten sykle hjem fra fest klokken 5 om morgenen for å oppleve den stillheten som du finner her. Samtidig så liker jeg kontrasten. Kontrasten mellom roen og pulsen. Og vi trenger alle den pulsen i oss. Thank you.
spørsmål som får oss å tenke mer enn hvilket som helst annet svar. Hvor vil du bo? Øyvind, hvorfor bor vi her? Happy day is a happy day for the Norwegian citizen.